Dette kan kunden gjøre selv, enkelt ved å plugge den rett i en stikkontakt. Så kan vi lyse opp. Her har vi en fin lampe fra Eske, en Hovden Mini. Den kan vi bruke til mye rart. Ved hjelp av dette spydet her, så kan vi sette den rett ned i jorden. Og vi kan belyse planter, trær og vegger, skape effekter utendørs. En veldig flott lampe.